tid, da maskinene har tatt over så mye av arbeidet, er ljåen blitt et sjeldent syn. Disse bildene fra hydroanlegget i Telemark er nok mer vanlige og kjente. Hva for sammenheng er det mellom slottekaren og til dømes storindustrien på Rjukan? Vi vet ikke hvor lenge det er siden brynesteinproduksjonen tok til. Men i Sverresoga les vi at brynestein ble bruket som kastevåpen i slaget ved Fimreite i 1184. Mange mener at denne steinen stammer fra brynesteinsbrottet i Eidsborg. Sikkert er det i alle fall at vi ofte i mellomalderen og nyere tid hører om skip fra Skinsfjorden som har brynestein i lasti. Det er heller ikke tvil om at det er her vi finner de første spår i etter organiseret industriverksemd i Telemark. En kan si at de rike tradisjonene Telemark har som industrifylke begynte her oppe i Eidsborg. Jeg kjenner vel til flere, men kan vel... Bøndene gikk sammen om å drive steinbrøti, som et samvirke eller kollektiv. Hver 13. dag jul samlet bøndene seg til et såkalt steinting, for å drøfte resultatet fra året før, og for å planlegge årets drift i brøti. I det senere året måtte steintingdagen flyttes til 20. dag jord. Jordeferien var nok ikke helt slutt 13. dag. For i en av tingprotokollene, fra slutten av det forrige århundre, ser vi at steintinget ble oppløst i en babelsk forvirring. I smia ble redskapen gjort i stand til arbeid om dagen. Båret måtte kvesses. Det var omkring 1840 at stålbør og feisel ble tekne i bruk. Tidligere brukte de 2-3 toms gjønnbør som arbeidet seg ned i steinen bare på den måten at den lyfte deg opp og let deg falle ned. Det ligger mange brøt i Eidsborg. Alle er nå nedlagde, men enda kan jeg se spør etter deg. De store skrot- eller uslehaugene og de bratte bergveggene, ufsi, viser hva brøtet har vært. Det brøtet vi skal se på var i drift fram til 1949 og ligger 600-800 meter nordvest ved stavkirka i Eidsborg. Den bergarten som blir brøten til brynestein er en kvartsitt av svært høy kvalitet. Stein fra Eidsborg er i mange hundre år blitt eksportert til hele Nordeuropa. Det er to slag brynestein. Først den de kaller hardstein. Den finnes det mest av, og det er den som blir eksporteret. Den andre er bløtere, og det er den egentlige brynestein. Han blir også kallet bløtstein. Det er ikke så mye av den, og han blir for det meste bruket av eierne selve. Det første jeg må gjøre i brøtet, er å drive ut en stor steinblokk. Det gjelder å få ut så hel som rå er. Et hål blir båret, og det blir fylt med kru, bærskru. Det er kru av en spesiell kvalitet og grovkorna. Tidligere ble blokken kila eller bløyget ut med askekiler, og veten med is. En slo da vatten i sprekkene i fjellet, og let så isen sprenge steinen ut.
så må en dele steinbløkken. Bløkken blir delet opp i plateformet stykker, som er kring 2 tommer. Det blir kallet grot, og kan bli 7-8 meter lange, hvis steinen er lett å arbeide med. Og det er en, dersom det ikke er andre bergarter inn. Men til vanlig er platen bare 1-2 meter lange. Etter bløyngi skal steinen butas, det vil si at grotun skal hogges opp fra enden i stavar, som er fra 1 til 1,5 tomme. Eggen, eller pennen, på den hammeren som steinhoggeren bruker, blir nyttet til det. Denne hammeren er nesten det eneste verktøyet som blir bruket fra blokken er bløygde og fram til den ferdighoggende brynestein. Stavene skal til slutt deles opp i bryne. Huggeren legger staven i ved låret og gir den et lite slag med hammeren. Slaget må være kort og lett, ellers kan steinen sprekke. Sjavsagt passer ikke all stein til bryne, og det er huggeren som sorterer ut det av stavene som er brukelig. På en veke kunne de lage 4 000 til 5 000 stein. I denne formen blir hardstein transporteret til Skinen, og så blir den sendt videre med skip fra Gråten. Somme mener at Gråten har fengt navnet sitt av Grot, som tyr stein. Steinen ble båren på ryggen, de bratte kleivene til Lastein ved dalen. Derifra ble den fraktet på fløter ned ved Skinsvassdraget til Skinen. Frem til omkring 1880 ble brune eksporteret slik det ble laget i Brøti, uten videre foredling. Men i 1879 eller 1880 ble den norske bryne- og slipestensfabrikk grunnlagd i Kragerø. Brynestein fra Eisborg ble fra da av nytta industrielt. Etter en brand ble fabrikken bygd opp igjen i Forsgrunn i 1883, og fikk da navnet Smergel og brynesteinsfabrikken Norøna. Som sagt så tok bøndene stort sett bløtstein sjave, og steinen slipa de på denne måten, på tropp i heime. Et omstendelig arbeid var det, og lang tid tok det. I dag er det stille i steinbrøti. Drift i løner seg ikke lenger. Men ennå ser vi spår etter den første form for å organisere industri i Telemark.